Det mest i østen disten hetta var tveilig i tung endan av døltene. Kortene så fyrst i halvetøymen ikke så galen, og Johan Ellenskort fær fyrsta målagan. Og IF sverar attor har vært en gaua målaga etter at Hanus Eliasen legger inn 4. Fullføringar vel vi og få oss beste målmålaganar. Bøltene vil kjente for føtnar Høgna Zakariasen, som lykka vi å legge UIF av 8. Men etter detta Lydia skriva heim om. Etter fyrsta halva tøyman misser UIF tætje, og ikke romtar resten av dysten. B36 teker ivor og skapar nakra gauar støvor. Paul Ennegar hever en forklaring hvor så Og i 17. halvåret gjør spillet ikke betur, heldur hinveien. B36 temmeralda støvne og støyrer dysten men det blir omgantøy til mer enn nær vi at skapa vandamikla støvor. Dystren endar 0-0, og Line ligger framveges mellom 4 til ringastå i døltene. Toftamenn søkt at Argir malen fra første sekunde. Og etter bare 5 minutter gjør et urslit. Paul Johannes Justinsen, Atrumtle Ole Olsen. Så legger bølten i 4. Her atter Paul Johannes, 8-0. Abjørn rundt og to. Kenna Jakobsen for sjolver, men får ikke rettelig skått da. Toftamenn blir anholdet gass og 4. Men lenge bølter fram til Johan Simon Edmundsson, målskåreren til Sigurinn Joe Angelasline mot Russo. Finner Nenad Stankovic, med verjan i 4. Billy Justinesen og stolar sjånen, og vil også være så kjøtt mål av træt. Og det blir 8 nøsten gjerne heva. Men velleikande Kajtar rekker sjolver nær om Atlan Vøtlen. Spiller i rom til Daniel Paolo Høygård, så får sett bølten i nete til 2-0. Kajtar er enda innan for på spill. Han snuiter av beverna. 3-0. I sista målagan disnum, Evrar ble, med Vlada Filipovic, en av gaua bjergjeng. Toftamenn har verilig gjørst omsy søgnastene, hvor han nu kommer opp på 4. plass i Vodafonedeildin. Og heimali lekker Øystein Braklia 4, og Sverre Jakobsen er Øystein Nærvi beina veien. Så det 4 minutter spalter. Sunni Olsen teker fruspark. Og ved fremste stång stendte nyklagte landslivsløygaren Atle Gregersen 8-0. Det var ikke større, Klaksvikingar høtta bjau på i allopsparten. Men der skulle ha rås for at der er effektiver til å få måløygan. 30 minutter spalter. Hannes Jakobsen får ikke skåde bulten borster. Så får Kristoffer Jakobsen gaua tøy. Og ved en fraløygen skåde sender han bulten fram i Gesatori. Og et øys som øyne var støvan da færre var til halvdags. 6 minutter lagter av 17. halvdags. En lenge bølte blir sendt fram i K.I. Brottstein. Jekvan Isaksen skaller atter til Jakob Mikkelsen. Jakob meknar ikke halda bølten. Simon Louis Jakobsen fenger han og legger ut til Saltan. 2-1. Nå sitter Heimali i fullkomlig av dysten og kommer til flere risamålagar. Først reker hans Jørgen Djurus Donjina. Og så gjerne meknar ønskjena få fotene innlegget fra Andreas Lava Olsen. 23 minutter spalter og Vikingur har fruspark på en utanfor Brottstein. En dreimastøva til Sun Olsen. Han har gjort det før, og han gjør det atter. 3-1. Heimali heldur fram at trusta. Her bjøver Sølve Vatnamar av, slipper fram vid allar køyverine, men Jakob bjergar. 8 minutter 4-2 stafeste Sverre Jakobsen syren, han skaller et hotna og innede. Vikingur er rettelig vi i 8 strøynen, men støvan til køy er den samme. Tøyr er fram i Spottenli. Og til er til goler som legger seg fram tar 20 minutter er spalter. Jalgrim Elter bjøver av. Legger ut til Boa Løtjen som høkker til, og bølteren synger i netten om 8-0. Jessner røyner Sverre atter. Først for frusparker fra Jens Erik Rasmussen bant opp om. Og så gjennom brenner Tor Ingar Akselsen en gaua målaga. Så er det 2 minutter etter av 4 halvdager. På temken fra bøltene 0-3 Vesterholmene, Fernek Plås, Angela Bra,
Så är bara smäcka till 2-0. Heimali börjar i 17 halvlek som ett olöje. Och där skulle bara gänga 2 minuter så är rätt mål vid Lögen. 0-2 Västerbergen skjuter bollen på på loft. Jalgrim fänger han tanken rätter till Jan Inga Petersen. Och han spelar boa pura frian. 3-0 och distrin är avgjorder. Men NSÍ-lagarna gevas inte så. Tar halta fram att trusta. Bollen över spalter till Einar Hansen. Han langar till men Hesvi Björkar Tryggvi Askam. 12 minuter lagt av 17 halvlek. Boje spelar ut till Jalgrim. In till Einar som skjuter. Våmen blockerar man bollen för point ut till Boa och så får han sitt hattrick. 4-0. Gestene får løte 17 min kommunen. Trunka spel inn i NSÍ Brottsteinen. Her veteraneren Jens Erik Rasmussen hever søgnast av foten av bollen. 4-1. 8 minutter 4-2 på Temken sender sted. Skyter. Tryggvi Bjargar i første atlovo. Bollen for point ut til Jan Martin Mortensen som vil følge av Gunnar Haraldsen. Brottspark sier dommeren Georg Rasmussen. Oli Hansen i trygger. Ta enda vi en 5-8 størstrykker til NSÍ. Tar gode vel vi i toppstrøynen. Ta ligger løtene en ørenplasse. Trus til 18 for 8 HB. Hesebeilin hittas Mikael Kvaltu i en sånn 8-bratsje i Gundadale. Han sier 8-linen HB var krevet av grøpevinneren og Streymur om det ikke skulle være etter urskilder i 8-strøynen. Og Heimali færres den første Malmö-lagan og i Distnon. Hans Paolo Samuelsen sender lenga bulten innom HB-verina til Leif Niklasen, men i efter løtu takler Rasmus Nolso bulten av Vandalai. Havnamenn sværer kjøtt atter. Han sa leia til Potlmor Johansen. Potlo og Andra Fløtun spiller vel sammen. Og bulten ender kjønnen pura frien Bjarne Jørgensen, så får bulten fra vi Gunnar Ea Støy og Jeppe Streymur Malnon. 8-0 til HB. Hans Pauli og bulten av Mion Vatle finner Arnbjørn Hansen ved en serie gåere sending. Og alle i bæren ble felter av HB Malvarianon, som Regve Hansen. Brottspark sier dommeren Dagfinn Olsen. Barre Olsen vil sette kjøta, men som Regve for rett av ved og Bjargar. 20 minutter løkter og Marne Djuro setter at alle på gongt. Omveis Hans Paula og Søren Ankel enda bulten til Alex Santos. Og hvis Buskon javner han for Jeppe Streym, 8-8. Blein Jeppe Streym av vi at folk nå vært av stokkut, til annars 4 minutter 17 gjør gestner atter barst. Samme oppskrift som i 4 malen. Potl teker fryspark, kjøtt til Kara Nilsen, syene til Andrøv. Og ved en gåere fryspilling finner han Bjartna. Og han skytes ut Anna Mal i Dystnon. 2-8 som Øysten var støvann, da færre bær til Holløks. Underhaltande spil heldur fram etter stetjen. Marne sender en lenga ball fram i Alabé. Soren lunge vid høttenon. Og som en rekve å forera Jeppe Streym i 8 mal. Vanten tog ikke av en. Hans Paule fengar bolten. Spiller 8-2 vid Leif. Skytter. Som en rekve heldur ikke bolten. Og så tykker malslugren Arnbjørn Hansen i måte. 2-2. 20 minutter lagt av 17 halvlek. Men at du får ta blasvart og man har kjøtt nyrater. Habjørne setter bolten i spillater. Rasmus spiller fram av høyre vong. Santos fer ikke stort bolten og rattar ved. Bjarne sender potla sted. Og inn i under malen stender Andrew var rattar sted og legger HB i 8. 3-2. Nu var så Beilin i målagon. Etter hotna triller Hans Paule bolten ut til Paula Hansen. Han røyner kanonene. At HB bøyne 4 og bolten fyrir hans bånd om han 4. Nu innskifter Milan Kulic til Bjartna, og han ser åpen at han ikke får 3 mål i Dystnon. Etter at bøltene brossen i sammenkommingsene, fetter Elia Bø fra Benjaminsen, og for ære for Dystnon pøker dommeren Dagfinn Olsen av brottsparspletten. Andrew pleier å være ser at trygger brottsparskytte, men Gunnar hever lustan av. Ennå en Jeppe Streym rundt. Hans Paule sender bølten inn i brottstein, bølteren kommer ut til Bar, som høkker til ved minstra bøyne, men bølteren brester i tversreie. Nei, dette var ikke dæveren til Bare. Vid i tøyene dommeren har lagt et træt. Hans Paule tykker fryspark. Soren og Simon Rekvir i hotnatoget, og Soren detter. Jeppe Streym av Vias folker i øyne, de vil ha brottspark. Men fløytan til Dagfinne teger. Det endrar 3-2 vid Mark Argir. HB stafest og synna støv i 8, men Jeppe Streymur med Asana drømmer om at enda vinna Mosterhøyden nok fåtjen.